dra til kaffe. Hæ? Vi tenkte å dra til kaffe. Ok, dere kan dra på kaffe. Jeg skal til Ufu Ufu Girls. Hæ, vil du ikke være med på kaffe? Du har spist. Men, da får du drikke. Vi need some milk! Nei, men det egentlig litt perfekt, for det der bare en jentebutikk. Så kan jeg bare... Har du trykket på knappen? Ja, der er han. Nei! Bruh! Vi på 13. Ja, det blir litt så godt på 16. Se hvor bra de går på 16. Da kan de ikke ned den. Det er ikke noe å filme meg, det er ikke noe andre. Hvor er vi kommet fra? Hender. Hender og hender på. Yeah! Yeah. That's me. Yeah. Hva da? Ja, det var en kafé. Ja, det en restaurant i hvert fall. Det kostet mye, Tobias. Bakeri. Sweet. Okay, so Ufufu Girls was at 5th floor, but I couldn't find a 5 button there. Oh, yeah. What? There was the 5th button in, oh, at the, about, in the elevator, so yeah. Yeah.